Dette en kvinne med langt lysebrunt hår. Kvinnen har på seg en grønn blomstrette kjole. Dette en jente med kort lysebrunt hår. Jenta har en rosa hårstrikk I håret. Jenta har på seg en rosa genser og en hvit smekke med grønne prikker og en grønn stripe. Kvinnen mammaen til jenta, og jenta dattera til kvinnen. Dette et lysegrønt bord. Dette en bolle. Bollen står på bordet. Dette en lysegul stol. Jenta sitter I stolen. Både jenta og mammaen sitter ved bordet. Dette en mørkegrønn vegg. Dette en gul klokke med brune tall. Klokka henger på veggen. Klokka tolv. Dette en skje. Mammaen holder skjeen I den ene hånda. Mammaen har åpne øyne, og jenta har lukkede øyne. Munnen til jenta også lukka. Mammaen mater jenta, men jenta nekter å spise.